Klassisk påskekrim. Det skjer et mord, to drap på et tog. Alle mistenkte. Jeg, min karakter, Kenneth Berg, og Jon Bungaards karakter, Sean Henry Holm, finner ut at vi skal samarbeide om å finne morderen. Og da det ja, noen mistenkte som på toget. Så det vi har laget jo en ordentlig en dramapakke. Med litt, kanskje litt sånn, ja, litt annerledes innhold og måten man finner morderen på. Så jeg har hentet bare inspirasjon fra ordentlige etterforskere på film og serie. Så spillet mitt skulle være så troverdig som overhovedet mulig. Nå får du norsk påskekrim på TV2. Kenneth, etterforsker. Jeg har en egen evne, jeg. Du snapper opp feil til trøbbel. En løslig sak. Alle her er mistenkt. For dobbeltmord. To usedvanlige etterforskere. Mordvåpnet er et par spisepinner. Ting aldri som man først antar. Nå må de oppklare mysteriet. Jeg vet hvem morderen er. Toget på sporet av en morder. Premier. Det var jo fem statister, regi, lys og lyd og sånn, inne i en togvogn i 20 dager, nesten 200 timer. Så det gjør noe med en. Det synes jeg var, det var mye. Det var en boble. Det var Big Brother. Å løse krimgåten sammen med Morten Ram er jo alltid en utfordring. Det er jo, han er jo som en valp, kan man si. Det er mye som er spennende og mange stolper som skal pisses på. Men det er veldig, det har vært veldig gøy altså. Vi har vært 20 dager inne i en sånn her togkupé, og det gjør jo noe med en. Vi følte at vi var litt mer som i Big Brother, sesong 1. Bare at det var ikke Trygve Rønningen som stod utenfor og delte ut noen pris etterpå. Men vi ble veldig en gjeng og pratet mye. Og, ja. Kan det føltes litt klaustrofobisk i tider å være stengt inn i en togkupé? Ja, det kan du si. Det var til tider ganske mye folk inne i et lite rom. Da skal man ikke slippe på noen gasser eller noen ting. Man skal holde seg og være dannet. Ja, hvor seriøst blir det? Altså, for de to karakterene så er det blodseriøst. For meg og Morten så er det ikke så seriøst, men det er veldig hyggelig hvis folk har lyst til å se på.